Takk, president. Saken som vi behandler nå et representantforslag fra FrP om kontroll med fotlenke med GPS-sender ved forvaringsdømtes permisjon fra soning. Forslagsstilleren mener at det må på plass et regelverk som gir adgang til elektronisk kontroll med GPS-sender av forvaringsdømte som har permisjon. De mener at dette vil gi en mer effektiv kontroll med at øvrige vilkår, som eksempelvis bestemt oppholdssted, overholdes av den forvaringsdømte under permisjon. Forslagsstilleren påpeker at en adgang til å sette vilkår med fotlenke med GPS-sender vil redusere rømningsfaren under permisjon ved at det vil gå en alarm i det den forvaringsdømte eventuelt fjerner fotlenker, og at man da vil få vite hvor vedkommende befant seg da fotlenker ble fjernet. Med fotlenke så vil den forvaringsdømte for eksempel ikke kunne gå gjennom sikkerhetskontrollen på en flyplass. Forslagsstilleren viser til at kontroll i form av fotlenke med GPS-sender er teknologi som allerede benyttes i dag, eksempelvis ved idømmelse av omvendt voldsalarm, og at det da må være mulig å få dette raskt implementert og tatt i bruk. Høyre støtter forslaget og tror i likhet med forslagsstilleren at dette vil gi en mer effektiv kontroll med at øvrige vilkår som for eksempel bestemt oppholdssted overholdes av den forvaringsdømte under permisjon. Fotlenke med GPS-sender vil også redusere rømningsfaren, og det vil også kunne bidra til å øke tryggheten til fornærmede, etterlatte og samfunnet ved permisjoner og prøveløslatelser. Med unntak av medlemmer fra Venstre så står en samlet komité bak tilrådingen. Venstre viser i innstillingen til at bruk av GPS-sporing er et inngripende tiltak og stiller spørsmål ved lagring av data, personvernet, omfang av tiltaket og om det er en annen type teknologi som kan benyttes for å nå det samme målet. Men jeg minner om at dette gjelder forvaringsdømte på permisjon fra soning, og ved å øke mulighetene for kontroll reduseres også risikoen for uønskede hendelser. Det kan føre til at flere kan gis permisjon og få bedre progresjon og rehabilitering i soningen sin. Statsråden har i sitt svarbrev til komiteen datert den 5. oktober meddelt at departementet vil se på muligheten for bruk av elektronisk kontroll ved permisjon og prøveløslatelser og komme tilbake til Stortinget på egnet måte. Og jeg forutsetter at departementet gjør en helhetlig vurdering av tiltaket, og at dette veies opp mot det å kunne gi forvaringsdømte muligheter for permisjon og prøveløslatelse. Takk.